matprat. Slik steker du hel svinefilet. En indrefilet av svin veier ca. 400 gram og er passelig mengde for to personer. Gni fileten godt inn med salt og pepper og brun raskt på alle sider i steikepanna. Bruk to redskaper, da den lettere å snu. Legg fileten over i en ildfast form eller en langpanne og sett steiketermometeret inn i midten på den tjukkeste delen. Steik på 125 grader til steiketermometeret viser 70 grader. Da er den medium og saftig. La fileten hvile minst 15 minutter før du skjærer den opp. Da beholder vi saftigheten inne i kjøttet. Skjær svinefileten opp i ca. 1 cm tjukke skiver. Så enkelt er det. Prøv selv.